Yes, ny duett. Kalla sång. Har dere valgt? Mamma Mia. Mamma Mia? Abba. Abba. Ja, har dere fått øvd godt? Ikke så mye. Vi bestemte oss for etter treningen, så vi har ikke fått så veldig mye tid. Men dere føler at dere har den litt i boks? Vi bare klimte, ikke det? Jeg klimte, jeg føler at jeg hadde en veldig bratt læringskurve. Muren din, ikke det? Det er muren ditt! Lykke til! Takk. Er du klar? Ja. Da begynner vi. Vi må ha litt råd for meg. Ja. I've been cheated by you since I don't know when. Do-do-do-do-do-do. So I made up my mind this must come to an end. Do-do-do-do-do-do. Look at me now. Did I ever learn? I don't know how, but I suddenly lose control. There's a fire within my soul. Just one look and I can hear a bell ring. One more look and I forget everything. Whoa, whoa, mamma mia, here I go again. My, my, how can I resist you? Mamma mia, does it show again? Mama, just how much I missed you. Yes, I've been broken hearted, blue since the day we parted. Why did I ever let you go? Mama mia, now I really know. Mama, I can never let you go. Bra sceneshow. Kjørte bare overkort der og... Ja, jeg føler vi gjorde en brukbar innsats. Dere er fornøyde, altså? Ja. Og dere nesten tror... Nesten var det enda litt bedre på den der... Ja, vi hadde kanskje en enda bedre general på den ene. Ok. Ja. Men dere har troen på at begge går videre? Eller? Ja, jeg vet ikke, altså. Jeg vet ikke helt. Bare det er vanskelig å si. Jeg tror Knut er jo en del... Det er mange andre... Neder å synge enn meg, og så... Det er mange andre gode som er med, og andre kandidater, så... Usikker oss, veldig usikker. Ja. Ta en kamp noen ganger. Ja. Lykke, masse lykke til. Takk for det. Greit det.